Jeg fikk lappen da jeg var 18 år. Lappen er ordet for førerkort, som mange av oss bruker. Så jeg har kjørt bil siden jeg var 18 år. Og i denne videoen skal jeg snakke litt om nordmenn og bilkjøring, altså nordmenn i trafikken. Hvordan er vi som sjåfører? Hva er det som gjør oss irriterte? Hva er det som gjør oss glade når det gjelder bilkjøring? Jeg vil si at jeg har vært i veldig mange land rundt omkring i verden. Jeg har kjørt bil i mange forskjellige land. Og jeg vil si at her i Norge, nå skal jeg faktisk fremsnakke oss nordmenn, fordi jeg synes vi kjører pent. Dette er ikke det verste landet å kjøre bil i. Det er derimot et land der det er veldig trygt å kjøre bil. Men det forutsetter altså. Det betyr også at alle må følge reglene, da. Noe som jeg tenker når det gjelder nordmenn og bilkjøring, er at vi kjører da stort sett pent. Stort sett betyr for det meste. Vi kjører stort sett pent, altså vi følger reglene, kjører ikke for fort, kjører på en trygg måte. Men nå skal jeg ikke si at alle gjør det. Det finnes absolutt de som ikke overholder trafikkreglene. Men jeg vil si sånn, når jeg ser med et internasjonalt perspektiv, så vil jeg si at her er det trygt å kjøre bil. Vi holder stort sett reglene. Altså vi passer på at vi følger trafikkreglene. Vi er ikke særlig aggressive i trafikken. Jeg har vært i land der det virkelig er, det er nesten som det er en krig i trafikken, og det er masse lyd, og det er masse tuting, og tut, altså tut-tut. Folk tuter for ingenting. Der jeg blir sånn, hvorfor tuter de nå? De har jo ingenting å tute for. Og vi her i Norge så tuter vi sjelden. Det er ikke veldig ofte at vi tuter. Da må det være noe grunn til at vi tuter, altså at det er noe som på en måte at det nesten skjedde en ulykke eller noe sånt. Vi holder ikke på med bare tut, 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 sitte i trafikken sånn, det gjør vi ikke. Det er ikke veldig vanlig å gjøre det. Om nordmenn i trafikken, meg selv inkludert. Og nå får dere nordmenn som kjenner at nei, det passer ikke meg. Ok, da passer ikke deg. Jeg snakker nå om det som jeg har observert som er generelt. Vi hater snø på veiene. Når det kommer snø på veiene, selv om vi klarer å kjøre på glatte veier, så er vi ikke særlig begeistret for det. Og da er det jo veldig mange som ofte kjører ut, må bli hentet av en sånn bilbergings, sånn viking som kommer og henter bilen, drar bilen opp igjen og sånne ting. Så snø på veiene er vi ikke så veldig glad for. Vi blir ganske eller veldig, kommer litt an på, irriterte hvis noen ikke bruker blinklys. Jeg kjenner, og blink, det er ikke sant å vise om du skal til venstre eller til høyre. Jeg kjenner at hvis noen ikke bruker blinklys, så blir jeg ganske irritert. Jeg gjør ingenting, jeg tuter ikke, men jeg blir sånn, åh, hallo. Fordi blinklys i Norge bruker vi, det lærer vi å bruke når vi tar lappen, altså når vi går for å lære oss å kjøre bil, så er dette med blinklys viktig for å vise hvor vi skal. Og hvis du ikke blinker, du bare kjører, og så kjører du til høyre, eller så kjører du til venstre, så er den som kjører bak deg, kan jo da, ikke sant, ligge kanskje ganske nær deg, og så plutselig så kjører du av, og da kan det skje en ulykke. Da kan man krasje. Så det å vise at man skal til høyre eller venstre er veldig viktig. Det handler om å planlegge, ikke sant? La oss si, jeg vet ikke hvor mange meter det er, 50 eller 100 meter før du skal kjøre av, så må du blinke. Du må vise de bak deg og de foran deg, hvis de ser i speilet, at du skal av nå. For da blir de oppmerksomme på at, oi, her er det en bil som skal ut fra denne rekka med biler. Ikke sant? Ja, jeg kjenner at når jeg snakker om det, så blir jeg litt irritert, egentlig. Når jeg tenker på når noen ikke blinker. Det kan være farlig. Fordi det blir sånn, oi! Plutselig kjører bilen vekk, ikke sant? Det, ja. Blink, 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 alle sammen, i Norge i hvert fall. Og så hvis noen da viser hensyn, eller altså gjør noe, for eksempel slipper deg foran, eller hvis det er en smal vei,
der det ikke kan kjøre to biler, ikke sant? Sånn at man må vente eller noe sånt. Så kanskje noen sier sånn at du kan kjøre. Da, hvis jeg får lov til å kjøre, så er det sånn, idet jeg kjører forbi den andre bilen, så gjør jeg sånn. Det betyr takk. Bare sånn. Ikke noe sånn takk, men bare med hånda sånn. Det er for å vise liksom, takk skal du ha. Og kanskje en annen gang så er det jeg som gjør noe sånt mot en annen person. Ikke sant? Lar de kjøre foran meg eller et eller annet, og da gjør de sånn. Takk. Ja. Så hvis noen slipper deg forbi, ikke sant? Du sitter og kjører, og så noen sier bare, ja, bare gå, liksom. Og så kjører jeg, sier jeg. Så kjører jeg, så gjør jeg sånn. Kan dere lære dere? Kanskje du har sett allerede. Ok. Dere vet, vi nordmenn blir jo ikke sånn, vi er ikke aggressive sånn, vi har ikke sånn type temperament, men vi blir sånn sinte inni oss sånn. Vi blir irriterte eller forbanna. Forbanna, så da er det sånn, da er vi der. Litte grann, når det, ikke litt, kanskje mye, når det gjelder da farlige forbikjøringer. La oss si du kjører på motorveien, kjører i 80, 90, 100, kjører fort. Og så er det noen som kjører forbi, ikke sant? Veldig fort og kanskje uten å blinke. De bare i veldig sånn høy fart. Det kan jo være veldig farlig. Da tuter vi. Da er det sånn, og liksom inni oss bare, herregud, hva er det han gjorde der da? Da begynner vi å snakke for oss selv. Men da er det jo farlig. Da er det snakk om at den bilen kunne krasja inn i noen andre eller noe sånt, ikke sant? Så dette med vårt temperament, det kommer først ut når det er noe som er farlig. Da blir vi veldig sinte. Da tuter vi. Tut, ikke sant? Da gjør vi det. Men da er det snakk om veldig farlig situasjon, fare for liv, fare for å krasje, sånne ting. Vi tuter. Tut når noen nesten krasjer med oss. Fordi da er det sånn at la oss si du kjører forbi, og så ser du ikke i speilet eller noe sånt, og så krasjer du nesten. Da tuter vi. Tut, ikke sant? Men i mange land så har jeg sett at det er veldig mye tuting. Tuting for ingenting. Bare tuting hvis man står i trafikken og bare du, liksom. Tut. Det er ikke noe som har skjedd. Men de vil bare at folk skal kjøre eller noe sånt. Det gjør vi ikke her. Da venter vi uten tuting. Så jeg vet ikke om du liksom ler litt av det jeg forteller nå, og tenker på hjemlandet og tenker på Norge, men i hvert fall jeg vil si, når du er i et annet land og kjører bil i et annet land, så kan det være greit å tenke litt på kulturen i det landet når det gjelder kjøring. Så for eksempel, når jeg kjørte bil i Libanon, da ble jeg litt mer libanesisk sjåfør. Da ble jeg litt mer aggressiv, fordi jeg kunne ikke bruke den norske stilen i Libanon, da ville jeg aldri komme frem. Mens her i Norge, hvis jeg hadde brukt den libanesiske stilen i trafikken i Norge, så hadde folk blitt veldig irritert på meg. For de syntes at jeg ville bare lagd mye bråk med tut og masse sånn tull. Vi tuter hvis noen ikke følger med i trafikken. Så hvis for eksempel du står og venter på grønt lys i et lyskryss, så blir det grønt lys, og så den foran deg da ikke reagerer, kanskje sitter på mobilen, kanskje ser ut av vinduet. Det ikke skjer noe, da tuter vi. Tut! Hallo! Kjør! Vi tuter også i sånn stillegående kø, når du kjører i sånn kø, ikke sant? Det går veldig sakte. Og så er det noen som da, du kan flytte deg, men den bilen flytter seg ikke, ikke sant? Så køen går ikke videre. Da kan vi tute, men ikke sånn, ikke aggressivt, men bare sånn tut-tut, litt sånn hallo. Da flytter de seg. Kanskje i rundkjøringer kan vi tute hvis det er noen som ikke følger med når det er sånn rundkjøring, ikke sant? Kanskje, men kanskje ikke så ofte. Vi nordmenn har jo også uvaner når vi kjører, vi. Selv om mange nordmenn ikke liker å si at vi har uvaner, altså at vi har noen dårlige vaner som vi gjør. For de sier nei, her er det så trygt, og det er så bra å kjøre i Norge, og vi nordmenn er så trygge sjåfører og sånt noe. Men jeg leste i en sånn artikkel på nettet at vi har noen uvaner. Å kjøre over fartsgrensen, det er vanlig. Du ser kanskje ikke her, men 45% av nordmenn innrømmer, sier ja, ok, ja, jeg har kjørt over fartsgrensen. Og det er jo hvis det er, ikke sant, 60
km i timen, og du kanskje kjører i 70 eller mer, da kjører du over fartsgrensen. Å bryte vikeplikten, da er det, hva det skrev, 20% som sier at de bryter vikeplikten. Når du har vikeplikt fra høyre, så skal du vente, ikke sant? Da er det, ikke sant, forkjørsrett. Så den som kjører på den veien med forkjørsrett kan kjøre, og den andre må vike. Men av og til er det noen som bare kjører, uten å vente. Kjøre på rødt lys, der har vi veldig egentlig sånn mye respekt for det å kjøre på rødt lys. 13% innrømmer at de har kjørt på rødt lys. Men her ser du at folk stopper når det er rødt lys, så stopper vi. Fordi det er farlig å kjøre på rødt lys, det er nummer én. Nummer to er at hvis politiet tar deg, så får du en stor bot. Det er jo kjedelig. Og så kan det liksom, det kan jo skje ting i trafikken, fordi hvis det stopper et sted, så er det noen andre som kjører. Så hvis du kjører på rødt lys, da kan du krasje, ikke sant? Det er farlig. Å kjøre uten belte, 11% av nordmenn, altså dette var en sånn undersøkelse jeg leste, men jeg tror det er ganske godt illustrert. Vi har respekt for det med belte. Altså jeg kjører aldri uten belte i Norge. Og når jeg er i utlandet også, så skal jeg alltid ha på meg belte. Og da er det sånn, taxisjåfører for eksempel blir sånn, hva er det du styrer med? Hallo, belte, hva da? Mens her så har vi jo sånn at det begynner å pipe, ikke sant? Dung, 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 dung. Du må ta på beltet. Men det er jo idiotisk å ikke ha på beltet. Hallo, det tar ett sekund å ta på beltet. Og det kan redde liv. Så ja, der er det ikke mange som slurver. Altså de fleste av oss bruker beltet. Kjøre på gult lys, derimot. Kjøre på rødt lys er ikke så mange, men kjøre på gult lys rundt 75% av oss. Fordi gult lys, altså man kan kjøre på gult lys, men det er på en måte, man bør stoppe. Ikke sant? Men la oss si du er i høy fart og ikke rekker, eller noe sånt, så det, du kan kjøre, men helst ikke. Rødt lys, nei, da skal du stoppe. Men jeg tror nok mange, inkludert meg selv, har kjørt på gult lys. På rødt lys har jeg ikke kjørt på, der er jeg veldig sånn, det har jeg respekt for. Ok, til dere som da kommer fra andre land, har flyttet til Norge, kjører bil i Norge. Min anbefaling, husker dere jeg sa det, på en måte gå inn i den kjørekulturen der du er. Når jeg var i Libanon, da ble jeg libaneser. Ikke helt da, fordi jeg klarte ikke å være så aggressiv. Når jeg bodde på Zanzibar, så kjørte jeg med den stilen de hadde der. Og her i Norge, min anbefaling da, kjør pent. Altså ikke driv og kjør, ikke kjør i 120, ikke prøv å liksom være veldig sånn tøff. Kjør pent. Fordi vi har masse politibiler som er ute på veiene, sivil politibil, som du ikke vet er politi. Det er farlig å kjøre veldig fort og sånne ting. Og reglene her er veldig firkantet. Hvis du kjører for fort og du blir stoppet, så kan du miste lappen, miste førerkortet. Og da mister du førerkortet i ett år. Jeg tror det er 26 km i timen hvis du kjører i 70, ikke sant? Det er 70 i fartssonen, og så er det du kjører i, la oss si du kjører i 100, at da kan du miste lappen, og det er kjedelig. Vis hensyn, det betyr av og til, vær grei, slipp folk forbi hvis de venter, ikke sant? La folk få lov liksom å hilse, og så hilser de tilbake, så det er sånn vi gjør hverandre tjenester. Planlegg når du kjører. Vis at du skal til høyre og venstre. Bruk blinklys. Ikke ta sånn, plutselig så svinger du, eller sånn, du kjører, og så plutselig stopper du, eller plutselig svinger du. Det er dårlig planlegging. Og det gjør at de andre i trafikken får litt sjokk, og da begynner du å tute, for da kan det skje en ulykke. Ikke kjør for fort. Her er det, på motorveien i Norge, er det vel maks 110 på det meste. Og særlig hvis du kjører fort når det er sånn 40-zone, 50-zone og sånn, hvis du kjører fort der, og du blir tatt, da mister du lappen. Sånn. Og det er veldig kjedelig, fordi når det er sånne sakte, sånne zoner hvor du skal kjøre sakte, så er det fordi det er boligstrøk, det er barn som leker, folk som går, da må du kjøre sakte. Husk vikeplikt og forkjørsrett. Altså at hvis du har vikeplikt, så må du vente. Vikeplikt fra høyre. Hvis du har forkjørsrett, hvis du kjører på en vei med forkjørsrett, så skal du kjøre. Hvis det er en vei uten forkjørsrett, forkjørsrett er det der firkanten som er sånn,
med hvit og så gul i midten. Hvis det ikke er det skiltet der, da har du vikeplikt fra høyre. Da må du vente på de som kom fra høyre, som skal få komme frem. Da må du vente. Men hvis du har forkjørsrett, så skal de vike for deg. Det betyr de må vente og la deg kjøre. Ok, jeg håper dette her var nyttig. Jeg er ikke noen sånn ekspert på bil, men jeg har jo kjørt bil i 18 år, fant jeg ut. Så jeg vil jo si at jeg vet litt om nordmenn i trafikken. Og jeg tenker kanskje at mange av dere ler litt når dere ser denne videoen. Tenker, ha, dere nordmenn. Ah, det skal dere kjøre som en sånn, liksom, som dere er redde, eller dere kjører så sakte og sånn. Men vi har ikke mange ulykker her, og det er jeg glad for. Vi har ikke så mange som dør i trafikken som det er i mange land. Og det tror jeg er fordi folk holder reglene, og at vi stort sett kjører pent. Så kanskje vi ser hverandre i trafikken. Da får vi gjøre sånn her.